Her altså, ja, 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 la det være sagt. Men det som var flaks da, var jo at den mixen du har blandet sammen, Dag Tore, den er såpass fast i fisken at det rant ikke noe utover. Nei, for den raste jo ned her, oppe på platene, ja. Men heldigvis for, for de to som eier de platene, så var den helt dønn stiv. Jeg kan holde den opp ned over hodet for å vise hvor stiv den var. Jeg kan se mixen herfra, det ser ut som en kukake, men det ser vanvittig godt ut. Ja, rett og slett. Rett og slett? Ja. Akkurat. Første gang du hører rett og slett. Ja. Premiere for deg i dag, Bjørte. Rett og slett, altså. Men brukes ofte bare sånn, sånn er det bare. Ja, jeg skjønner. Vi skal smake på det etterpå, Bjørte og jeg, og Tore skal dømme. Før det skal vi høre Outkast, og dette her er Miss Jackson, altså ikke gifta seg nå også. Dette er P3. Radioresepsjons stavmikser. Også en av jinglene du kan oppleve live på Rockefeller den 3. mai, og vi skal også nevne at hele denne, dette showet vårt som går på kvelden, altså på mandag 3. mai, det streames på nettet, altså p3.no. Det betyr, i gamle dager så sa man, det går på nettet, ja. Men det heter streames. Det heter streames, og det er så å si en TV-sending, bare at det er på internett. Du kan altså sitte i båten på hytta eller hjemme og se det på datamaskinen din. Forlat rommet. Jeg trenger rommet alene for å snakke med lytterne, eller lytteren, som det egentlig heter, for man snakker bare til en og en. Nok om det. Hjertelig velkommen til Stavmikseren uke 17. Takk for det, Tom André. I denne gangen, eller på denne gangen, eller ved denne gangen, så har jeg blandet sammen tre ingredienser, og det er salte pianøtter, det er kaffe og nougatti. Og dette føler jeg kanskje er kimen, eller spiren, til noe nytt innen påleggsverdenen. Salte pianøtter, kaffe og nougatti, og det lukter veldig, veldig godt. Nå er det vel nougatti allerede nøttepålegg, men jeg tror kanskje det er saltet som er prikken over inn her. Det har blitt veldig trendy innen sjokoladebransjen å ha salte pianøtter i. Både Quick Lunch har gjort det, og den der Walters mandler, eller Walters nøtter, eller jeg vet ikke hva slags nøtter han har. Det var litt surrete fra min side, det beklager jeg. Jeg sier det en gang til, salte pianøtter, kaffe og nougatti. Ja! Og det er derfor han har så brune legger. Ja, hjertelig velkommen til Stavmikseren, uke 17 deltakere. Dere har fått utdelt denne litt deiete bruningen i hvert deres glass. Ja, det lukter fantastisk. Altså, tror du det hyggelig å høre? Og så ser det ganske... Hva var fordelingen? Hva sa du? Hva var fordelingen? Du vet hva jeg snakker om. Ok, det er, jeg var og kjøpte en ingrediens i kiosken, og så kjøpte jeg en, og forladels, så kjøpte jeg en i kantina, og den siste, ja, den er gratis. En i kiosken, en i kantina, og en gratis? Ja, så egentlig sagt feil hele veien frem til nå. Jeg sa feil til lytterne også. Det var nydelig. Ja, det var kjempegodt. Ja, det er en dessert med litt krem og kanskje noe eggedosis. Men det kan ikke være et pålegg også, da. Kan det ikke? Jeg vet ikke, det går fint om å smøre det der på en viss skive. Skive. Men om alt er spiselig, det er ikke sånn, det er ikke sånn strømpebukser, liksom? Da, strømpebukser hadde jeg egentlig tenkt å ha i, men jeg droppet det, for lytterne liker ikke å ødelegge stavmikser nå. Det, ja, den er jo nesten ødelagt allerede. Ja vel. Dere får skildre videre, gutter, som dere er så flinke til. Det er litt sånn tørt pålegg. Jeg kunne si hva det minner, men da vil jeg røpe alt for mye. Tørt pålegg, ok. Ja. Nei, dette var godt. Jeg har det. Du har det, du har tre ingredienser i stavmikseren uke 17. Det er riktig. Bjørte, har du kommet frem til løsningen der? Du har spist ganske mye av det. Jeg har det, det var veldig godt. Jeg mangler en ingrediens. Gi meg 2 sekunder til. Ja. Åja, du var på andre. Da tror jeg vi skal skal vi få løsningen. Eller først skal Steinar fortelle hva han tror det er i stavmikseren. Er du ferdig med å skrive, Bjørte? Legg ned pennen. Ja.
Jeg sier peanøttsmør, mokkabønner og fløte, sånn der menkomel-aktig tine... Ja, tine er det vel kanskje. Peanøttsmør, fløte og menkomel? Ja, eller... Altså sånn, sånn du tenker på sånn... Melkehvitt, melkefett. Melkefett? Sånn som du har oppi kaffen, da. Og kaffefløte? Ja, men... Så fløte og kaffefløte, er det det du har gitt endelig svar? Nei, jeg sier peanøttsmør, mokkabønner og fløte. Åja, mokkabønner, ja. Bjørte, hva tror du der i stavmikseren du ikke har sett? Jeg glemte å si peanøttsmør, men jeg har bare skrevet peanøtter, jeg. Mm. Peanøtter, melkesjokolade og brød. Brød? Ja, men kjempebra det, Bjørte. For å vise at det du, kanskje ja, er kan riktig. Og brød er jo gratis, er det ikke det? Akkurat som ja, du hører ikke på hintene. Ikke gratis. Og brød. Og da tror jeg rett og slett at det er bare en som har klart en ingrediens spot on. Mm-hmm. Og det er Bjørte. Nei, du. Oi, unnskyld. Om forlandes. Ikke bli så glad, det er ikke noe. Nei, nei. Det er ikke og mitt. Det som var i blandingen var salte pianøtter, eller pianøtter da, og kaffe og nougatti. Det betyr at peanøttsmør, det er nære, men ikke nære nok. Derfor vinner Bjørte med sine peanøtter. Hvis det er lov å si. At jeg ble glad nå? Ja, jeg ble kjempeglad nå. Nå er jeg dritglad, Steiner. Bare så jeg er super, super duper glad. Prøv å holde det inni meg. Prøv å dempe meg. Prøv å liksom ta meg sammen. Men jeg er glad. Ho, hoi. Ho, ho. Yes. Husk at du har... Du er, ja. Ikke, du er ikke bare glad, men du har vunnet med dine peanøtter. Yes, peanøttene mine har vunnet. Oh, oh. Jeg ler å kose meg, selv om jeg vet at det skal bli skutt. Ja, du får bare grue deg, det kommer bli verre tider, for å si det på den måten. Og du er enda mer begrenset glad. Jeg er superglad. Prøv å dempe det, holde det inn i meg. Oi! Ja, dette blir, jeg håper det blir mer av i tiden som kommer frem mot 17. mai, hvor vi har siste sending i forløpig. Dette er Hestepoiken, gitarer, okkbass, trummer og hatt. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3.